Jeg jobber for Coop sentrallager på Gardermoen som portvakt. Vi gjennomfører vintersjekker av lastebiler for å sjekke at de har skodd for norske forhold. Dette er en dekkdybdemåler som vi sjekker dekkdybden på vinterdekk på. Minstekravet er 5 mm. Ja, da skal vi sjekke mønsterdybden her. Det ligger på 16 mm, som er veldig bra. Og så sjekker vi da at det er godkjent vinterdekk. Og da ser vi merkingen her, at det er MS som står for vinterdekk. Så skal vi sjekke at de har kjetting. Og her ser vi at her er alt i orden. Her henger det kjettinger som er godkjent for norsk vinter.